Vi er på 100 meters dyp på Hvaler. En fjernstyrt minibåt leter etter en 62-fots luksusyacht. En hel dag søker ubåten langs havbunnen og finner bare slimål og reker. Men like før letemannskapet skal gi opp, får de øye på noe. Forsikringsselskapet If har mistanke om forsikringssvindel og vil heve båten. For If skadeforsikringsdel så er dette en unik operasjon. Vi har aldri gått til det skritt å heve en båt fra et så stort dyp noen gang. Miniubåten som styres fra overflaten fester stropper rundt skroget. En operasjon som krever både erfaring og tålmodighet. Bergingsmannskapet har fått båten på grunt vann. Det har tatt 8 dager å få vraket til overflaten. Det var utfordringer hele veien. Jeg hadde en vinsj på den ene lekteren som trakk 40 tonn, og det var i grenseland i forhold til hva den var kapabel til. Så det var at hele vraket med vann og det hele veide en 25-30 tonn. Det er nok ikke så langt unna sannheten. Operasjonen er den mest omfattende IF har gjennomført. Prislapp over en halv million kroner. Nå ligger sønnssykeren i Moss. Politiet etterforsker saken og vurderer om eierne skal tiltales for forsikringssvindel. Vi tar stadig større grep for å ta svindlere. Det er jo nettopp fordi at vi ønsker ikke at våre lovlydige kunders premieinnbetalinger skal gå til å betale for skader til de som da velger å svindle oss.